speilet, speil i hånden der, hvem ble brunest i påsken her? Ja, ja. Så ble vi litt brun i år også, da, Bitten. Kledelig farge. Så lenge emballasjen holder. Det er stilig, må jeg si. Se som sånn der bondebrun, og sånn som onkeren min så ut om sommeren før. Onkel Kåre og tante Mona alltid var hos dem om sommeren. Det var dårlig koselig, da. Da så onkeren min ut sånn knallbrun i ansiktet, og så helt hvit derfra. Og så sånn der brun trekant etter skjorta som hadde vært åpen, og så knallbrun opp hit, opp til bicepsen opp hit. Og så helt hvit resten så ut som en sånn fiskepudding som man hadde dyppet ned i sjokoladesaus. Det ser ikke stort bedre ut selv, da. Det var koselig å være der, synes jeg, hos onkeren og tanta mi. Kranglet aldri dem, i motsetning til visse andre. Så mange somre som jeg var der, så kranglet dem aldri. I hvert fall ikke sånn som foreldrene mine. Åleit at det har ikke vært verdens hippeste påske. Det har ikke vært noe fint vær. Vet vel jeg, og det er vel også kunne bli deppa på grunn av det, men jeg flipper jo ikke helt ut for det. Å sitte der på den teite hytta, uten vann og uten strøm, og så sitte der og kulen og lese påskeblad fra i fjor og spille jatsi. Tungen til åpent. Å, to par, hippie. Jeg er lite lei av å spille jatsi også. Så hadde den der kranglingen holdt på å bli gæren. Vi satt jo der og bare ventet. Jeg prøvde jo å være litt hyggelig, men vi satt jo bare og ventet på at han fin skulle komme opp med snøskuteren og hente oss annen påskedag. Han må jo prøve å være venner. Nei da, ikke mamma og pappa. Er det noen som har sett min sove i ro? Altså, du skal passe deg litt med det der greiene, den dritten du har i øra. Husk sist bikkja fikk den, ikke sant? Spiste opp den der greia, gikk og var dødssjuk av den der ørevoksen din som du slenger rundt. Nei, unnskyld meg, altså, skal ikke du begynne å kritisere meg for at jeg slenger rundt? Hvem er det som driver og slenger rundt sånn der tobakk overalt her, da? Du husker vel det at bikkja ble jo nikotinvrak og gikk jo rundt her og var jo helt ødelagt i mange uker? Du snakker om det. Og så skal du slutte å si nei til bikkja. Altså, bikkja blir jo helt forvirret. Du ser vel, må ikke si nei til bikkja, du skal si fy! Altså, fy, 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 og ikke nei. Skal du fortelle meg hva jeg skal si til bikkja? Men jeg tror jeg blir gæren, det er så typisk. Du høres ut som en sersjant, altså, det er så typisk. Mannfolk skal alltid bestemme hva vi skal si. Jeg har lest den boken akkurat like mye som du. Man skal si nei og fy. Man skal ikke si fy så forferdelig mange ganger, så man skal si nei, men det er vel greit. Er det noe å krangle om det? Jeg skjønner ikke hva det der er. Nei, altså, er det hundespesialisten som preiker nå? Jeg hører det. Eneste peilingen som du har på bikkjer er for at hele familien din driver og gneldrer og glefser som en annen kennel. Så det er mora di som selve supertispa på toppen. Ærlig talt. Unnskyld meg, altså, ærlig talt. Hvordan er det du snakker til meg nå? Og moren min, det er min egen mor du snakker om. Du er klar over det? Vær litt stille da, Bitten kan høre. Er du klar over det, sa jeg. Det er min egen mor. Du skulle sett på din egen familie. Du vet hva slags egen familie du er. Det er rart du har vokst opp, skal jeg si det. Åh, Gud. Er det rart det blir krig i verden, sier jeg bare. Eneste trøsten er at det er mange andre som er i samme situasjon. Det skulle vært krisetelefon for ungdom som har foreldre som krangler. Vi krangler jo ikke, Bitten, altså. Vi krangler. Vi diskuterer. Vi er voksne folk. Dere som er unge må jo også lære å diskutere, ikke sant? Også, dessuten skal ikke du drive og avbryte vårt når vi driver og krangler det, når vi diskuterer, ikke sant? Diskuterer du, liksom? Etter hvert så ble jeg så lei at jeg gikk og hentet en skistav. Så tok jeg på et hvit håndkle. Så gikk jeg inn i krigszonen, stua altså. Så sa jeg ingenting. Så bare sto jeg sånn. Da ble det stille. Et par timer i hvert fall.